President, Norge kanaliserer jo en betydelig del av sine bistandsmidler gjennom FN-systemet. Jeg er klar over det at skiftende regjeringer har gjort mange og sikkert gode forsøk på å ta opp FN-systemets effektivitet, evnen til å lede, styre og koordinere den betydelige innsatsen på helsebistand. Ser utenriksministeren noe fremgang innenfor dette arbeidet i en situasjon hvor Verdens helseorganisasjon påpeker at fortsatt forspilles en alt for stor andel av verdens bidrag på dette området? Utenriksminister Jonas Gahr Støre, vær så god. Når WHO sier det, så er det ikke på grunn av WHO, men det er jo på grunn av den vanskelige oppfølgingen på landnivå i hovedsak. Det jeg ser som den store utfordringen, det er at FN-systemets kanalisering av midler, andelen gjennom FN går ned, og andelen gjennom øremerkede midler fra land og fra private finansieringskilder går opp. I min tid i Verdens helseorganisasjon var det 50-50, og man lurte på, vil man bevare FNs troverdighet hvis det går over 50%? Nå er det for WHOs del 70-80%. Og da er spørsmålet, hvem definerer hva man satser på? Er det fortsatt FN-organisasjonene med en konstitusjon og et medlemskap, eller er det de private interessentene eller de enkelte land som velger ut sine ting? Dette er en reell debatt, og det er grunnen til at Norge har vært veldig opptatt av at sånne organisasjoner som UNICEF, UNDP og WHO må være til stede og tett på de styrende organer i satsingen på helse i bistand. Kristiansen til en replikk til. Det går bra. Takk, president. Takk utenriksministeren for svaret. Jeg går ut fra en av de norske begrunnelsene for oss å kanalisere en betydelig del av vårt bistandsbudsjett bilateralt, og også i hovedsak gjennom FN-systemet, er jo at Norge ønsker en bedre koordinering. Kanskje jeg gjentar samme spørsmålet en gang til, om utenriksministeren ser at verdensorganisasjonen utøver noen forbedringer innenfor dette området, hvor vi ser også anskueliggjort gjennom meldingen at det påpekes som et problem, i alle fall en utfordring, at det er alt for mange aktører ute som ønsker å sette sitt stempel, sin vignett rundt sine program. Vi ser dette, det finnes mange eksempler på dette, men blant annet i dagens situasjon i Afghanistan ser vi at mangel på koordinasjon gir dessverre ikke optimale resultater. Utenriksminister Jonas Gahr Støre, vær så god. Det er en virkelighetsbeskrivelse jeg deler. Det er jo en av grunnene til at Norge, for eksempel i Afghanistan, ønsker å kanalisere hovedparten av sin støtte gjennom for eksempel Verdensbanken flergiverfond, og ikke spre det på for mange forskjellige poster, som gjør det også vanskelig å være mottaker. Jeg synes at i de nye initiativene vi har snakket om her i dag, Gavi, det globale fondet og så videre, så har man vært dyktigere til å få fram konkret resultatvurdering. Når det resultater, hvor mange flere vaksiner blir det, kan vi følge opp og se på det. Det er positivt. Men det er riktig, som representanten sier, at med flere aktører som har positive sider ved at det kan komme både flere penger og mer kompetanse, så blir det mer uoversiktlig bilde. Så da vil jeg komme tilbake igjen til det. Det er jo sjelden WHO alene som er for eksempel helseutfører i et land, men de er altså kvalitets-, norm- og standardsetter for hvordan man bistår et land i forskjellige innsatser. Og det er det vi må være med på å finansiere, og så må vi sørge for at prosjektene våre har godt resultatfokus og kan følges opp i ettertid.